skal nå få følge Samhold IL gjennom en normal dag i klubben. Dette her er en dokumentar av Samhold IL. Som ble stiftet av Fjern av 2016. I samhold IL er vi veldig opptatt av inkludering, playutfall og samhold. Vi er tidlig i sesongen, men jeg føler at vi allerede har en bred stall og kan være med og kjempe i toppen. Jeg heter Erik, og jeg glad gutten i laget. Jeg spiller sentral midtbane og server på samhold IL. Jeg stortrives i denne flotte klubben. Nå gleder vi oss til den aller første kampen med hele troppen til stede. Jeg tror faktisk at vi har en veldig god sjanse. Samhold IL har en veldig de god stall og en snitt tre. Det er sikkert. Samhold starter kampen veldig bra og vinner mange poeng. Ja, det blir jækla spennende. Det er ikke motstander også, så det er for fokusen. Kampen er veldig jevn, men med feil som dette er det vanskelig å vinne volleyballkamper. Etter at Samhold tapte kampen 25-23, fikk kampen en dramatisk ending. Vi kan melde oss slåsskamp i forbindelse med volleyballkamp her med Østerålshallen på Eidsbøen. Det er ingen drepte, men det meldes om personer med lettere skade. Kommer tilbake med mer informasjon i løpet av dagen. Jeg gikk til Henrik i dag. Men fokuserte ikke på kampen, så jeg gikk slutt ut av kontrollen. Han! Henrik! Sikker! Og snakka! Punkten ditt da, play beautiful, mer av bestemt. Og vær konsentrert. For at alle fatter han! Hva skal vi gjøre med Anna Simen da? Han holder jo faen ikke mål. Nei, for det første så er han ikke plassen sin. Han går og steler baller fra medspillere og hopper inn i andre posisjoner. Og for det andre så snakker han ikke når han gjør det. Ja, men vi må seriøst vurdere andre løsninger. Dette er heldig faen ikke da. Nei, jeg gidder faen ikke med meg han da. At ikke han, dette er samhold igjen. Og når ikke han klarer å helde punktene etter punkt og prikke i dette laget her, så kan han bare ryke til helvete ut. Ja, vi må seriøst vurdere. Her må vi få speiling til nye spillere. Ja. Selv om det er en svart dag på jobben, er det i alle fall en spiller som ser lyst på fremtiden. Kan vi se noe spesielt i samhold IL? Bare venngjeng, og et vennskap, så ingen andre kan måle oss med. Og gleder meg til fortsettelsen. Impressed no more, you're used to it. Flows too wet, nobody close to it. Nobody says it, but still everybody knows the shit. The most hated on out of all those who say they get hated on in 80 songs and exaggerated all so much they make it all up. There's no such thing like a female with good looks who cooks and cleans. It just means so much more to so much more people when you're rapping and you know what for. The show must go on, so I'd like to welcome y'all to Marshall and Andre's Carnival. Come on now, let's get down to business. I don't got no time to play around. What is this?
see me blink, I get the bus and the sweat.